Kellneren. Skal de ha gul eller brun ost på rundstykkene? Gjesten. Det spiller ingen rolle. Jeg er fargeblind. Nå skal du høre på kartet, presten. Første søndag ble kort fordi jeg hadde akkurat fått nytt gebiss, og det gnagde så vondt. Andre søndag talte jeg en halvtime tid, og det er stort sett det jeg pleier å bruke av tid. Men i dag vet jeg ikke hva det gikk av meg. Jeg klarte liksom ikke å stoppe. Annonser i Dagens Nyheter. Tvillingsbrødrene Gustav og Thomas Hansson fyller 50 år i dag. Begge er født i Malmø. To teppeleggere la teppet over en hel stue, så sa den ene. Vi er snart ferdige. Det skyldes sikkert all limen, men det skulle litt arbeid til. Etter en liten stund sa begge i kor. Endelig ferdig. Men øysann, søren, det er en klump i gulvet, sa den ene. Aha, det er sikkert bare tobakken min. Vi må bare trampe den flat, sa den andre. Da de hadde trampet den flat, sa de til mannen som huset jobben er gjort. Bra, sa mannen, og her er tobakken deres forresten, men har dere sett hamsteret mitt? Ring, ring. Hei, jeg har kommet til Fredriksen. Ja, ok, da har jeg ringt feil. Den minste gutten din er vel vorten stor nå? Ja, han er stor nok til å være så liten, men han ble nok større når han ble stor. Men jeg tror ingen av barna mine har vært så store da de var små som den største da han var liten. Hvorfor kjører de svenskene på midt i veien? Jeg vet ikke, fordi de er redde for de ville lønne seg i veikanten. Hva får man dersom man krysser en agnostiker og en Jehovas vitne? Svar. En som banker på døra di uten noe spesiell grunn. En svenske fant en gang en fyrstikkeske. Han tok opp en fyrstikk, dro den av mot trepassa. Virker ikke den kaster jeg. Han prøvde en til. Virker ikke den kaster jeg. Så prøvde han inn enda en. Virker, den sparer jeg.